Nei, vent da. Skal jeg klappe? Nå har jeg satt. Spør en ungdom, Advent Edition. Hei, heter Marie, 17 år, kommer fra Oslo, går i St. Olav menighet og styremedlem i Solo Kallag. Jeg heter Martin. Og jeg styrer. Hei. Ok, spørsmål A. Beskriv advent med én setning. Vår lange vandring er over. En lang ventetid til den mest en av de mest fantastiske kveldene i hele året. Stressende eksamensperiode. Det er det jeg forbinder adventstida med. Siden jeg har vært student ganske lenge nå, så alle adventstidene som har vært de siste årene har vært veldig stressende. Det er vel kanskje ikke det vanlige svaret som alle tenker, men stressende for studenter, det er jo helt naturlig. Jeg tror jeg vil legge... Jeg vil ikke bruke den, fordi du allerede brukte den. Skal vi si veldig... Ganske plain. Adventstid er en ventetid. Ja. Vet du hva man venter på? At man ikke skal stryke på eksamen. Det er det du venter på. Uff, for meg. Hva er det beste med advent? Det beste med advent er at... Det er først og fremst en tid vi har fått til å forberede oss for det som skjer på til jul, første juledag. Slik fasten er en forberedelse til påsken og den stille uke. Det er egentlig to ting, altså selvfølgelig forberedelsene. Det at vi har denne muligheten til å tenke på hva vi skal gi til andre mennesker. Det å kunne bake julekake med familien, det å bare liksom ta opp denne julestemningen og virkelig bare glede oss. Det tror jeg er det følelsen av, nå er det jul, nå er det endelig desember. For det er en veldig spesiell måte, og det er en veldig spesiell tid. Og det er mye. Jeg er jo veldig glad i tradisjoner, så... vanskelig å velge, men det må det være ratmessende. Og en filippinsk tradisjon som heter Simbang Gabi, som er nesten det samme som rorantmesse, bare det skjer på kvelden. Og da... Når jeg pleier å være, da? Fra rundt 16. til 23. desember. Og da jeg kan, etter besten, så pleier familien å henge sammen og spise middag. Så barndomsminner. Viktig å spise middag. Nummer to, advent i seg selv, tror jeg. Fordi advent er litt sånn... Det er også en veldig unormal tid. Fordi, altså i motsetning til påske, hvor det også er en veldig mye lengre ventetid. Men også med advent så er det på en måte en ventetid hvor vi får reflektert. Og vi får på en måte komme tilbake til det vi er som kristne. Og liksom få vente på det vi venter på, som er Jesus. Og det tror jeg er i seg selv fantastisk. Det som er så bra med advent, er at det er en forberedelsestid som markeres så tydelig over hele verden. La oss bare bruke Norge som et eksempel. Adventslys i alle vinduer, julestjerner, julelys på balkonger, i hager. Og det er jo veldig vanlig at folk begynner å pynte, ikke sant? Første søndag i advent. Det er sånn pangstart, da får jeg lov til å pynte til jul. Men i mitt hode, så pynter de til advent. Og det er kanskje det som er det beste. At det er en forberedelsestid for meg, og at jeg har konstant påminnelse på det rundt meg, uansett hvor jeg går. Om det er på vei til jobb, om det er på vei til en venn, om det er på vei til bil. Så er det noe rundt meg som minner meg på at du, nå er det advent. Husk det. Husk hva som kommer. Min beste med advent er jo hva advent på en måte innebærer med, det med ventetiden. Men jeg assosierer veldig mye på NUK, har det som heter adventsaksjonen. Og det er en sånn syk kul aksjon, fordi det gir muligheten til folk å bidra, fordi man lærer veldig mye om sånn, ikke katolsk tro, veldig mye om kjærlighet, neste kjærligheten, men aksjonen gir
et uttrykk, et fysisk uttrykk for nestekjærligheten, mm. altså at det at man kan gå ut og gi og hjelpe, det synes jeg liksom det aller beste. Selvfølgelig det aller beste med gratis vafler og fryselyt, og roratemessene, gratis frokost etter der. Det det aller beste, egentlig. Men hva det adventsaksjonen går ut på i år, ja? I år så går adventsaksjonen om, det jo slagmålet, plant ditt frø i Mali, og det jo litt med at hjelpe de selvfølgelig, og gi dem en god start da, det med frøbanker og litt sånn. Kanskje hvis du trenger mer informasjon, så adventsaksjonen.no. Så, ja. Swipe up! Swipe up! Hva gjør du i adventstiden? Hva gjør du? Hva jeg gjør? Altså, ja. Religiøst, eller? Nei, vi både og, tenker jeg. Jo, hver dag i advent så leser jeg en kapittel fra Lukas evangeliet, siden hele Lukas evangeliet er delt opp i 24 kapitler, så en hver dag. Hva gjør du i adventstiden? Det er litt basic, men det er veldig mye skole. Som skole er det veldig mye sånn, litt sånn tentamen og sånn. Og mye på sånn prosjekter, sånn standpunktkarakter, litt kjedelige ting, men det er del av det. Så egentlig er det mye sånn øving og skole og sånn. Men også i adventstiden så er det også mye forberedelser. Det er mye å lage julekaker i helgene, pepperkaker, lussekatter, alt mulig. Og det er på en måte den der lille julestresset. Det å dekorere og det å kunne tenke på hvem du skal gi gaver til. Det gjør jeg ofte. Jeg tenker mye. Men i år, som er ganske annerledes enn andre år, er det at jeg har begynt å be litt mer. Det er litt lenge siden, men jeg har endelig tatt opp den rosenkransen litt. Og så ikke bedt alt, men jeg har liksom bedt en dekade og litt sånn, ja. Det er hyggelig, og jeg har liksom merket at jeg får på en måte en sånn veldig sånn rolig tid til å gå på skolen eller etter skolen, og bare, ja, dette er det det handler om. Og det er jeg veldig takknemlig for. Og det å kunne be for folk med korona, og ja, alt med bønn, egentlig har jeg begynt å gjøre litt mer, og det har jeg aldri gjort i andre år, så det er veldig fint, egentlig. Hadde dere spurt, hva gjør du denne adventstiden? Så hadde jeg nok bare fortalte dere at jeg har sittet i karantene i 2 omganger. Så jeg har ikke fått gjort det jeg vanligvis gjør. Men jeg har egentlig ikke sånn ekstraordinær adventstid, tror jeg da. Det er som sagt disse påminnelsene rundt meg som får meg til å tenke og reflektere. Jeg prøver å be mer. Og når det ikke er et unntaksår, så drar jeg faktisk til flere kveldsmesser. Målet er jo å prøve å få dratt i en messe hver dag. Det har ikke alltid latt seg gjøre, men jeg har prøvd mitt beste for å gjøre det i adventssida. Det er der jeg kjenner hans nærvær mest da, i messen. Så det har vært et stort savn i år, og kunne jeg gjort det i år, så hadde jeg gjort det. Så ja, det gjør jeg i adventssida. Gjør mitt beste for ro og bønn rundt meg. Uten om å stresse med eksamensiden, så bruker jeg også som tiden, når det ikke var korona, det var jo det med å gå litt mer ut, og selvfølgelig går i messe, prøver å gå så mer i messe, prøver å lese litt mer i Bibelen, bruker katolskappen veldig mye. Katolskapp? Hvilken app? Det er så mange. Jo, appen heter katolsk. Jeg har den ikke. Den finnes på Google Play og App Store, alle sammen. Så. Ja, og så tror jeg altså, det jeg gjør er jo å prøve å minne meg selv også på en måte hva adventstiden handler om. At det ikke bare er en sånn, nå har vi satt på masse lilla, og så er det sånn, fancy, hva skjer? Adventskrant, vet ikke. Nei, det er ikke bare pynt, liksom. Det er det, og det er liksom, det er det der, selv i stresset med eksamen, så må jeg også huske på at den tiden vi går i, adventstiden, er en tid der vi skal vente på noen. At vi skal vente på det lille barn som samtidig er nøkkelen til at vi kommer oss til det himmelske Jerusalem. Det føler jeg liksom, det er en veldig viktig tid å minne seg på da. Det er egentlig det jeg prøver da. Vi venter på Herrens gjenkomst i fremtiden. Hva handler advent om? Det handler om at Jesus skal komme. Det handler om at Jesus blir født. Og jeg tror også det handler om
så mye påske at vi får reflektert og ser hvorfor vi er, hvem vi er som katolikker, hvem vi er som kristne. Det handler om at vi skal jo, ja, at vi skal vente på gleden som er grunnlaget for livet vårt, for livene våre, hva vi gjør. Så det tror jeg, det handler om advent om. Som du sier, det er jo å vente på Herren, altså det som skjedde før, og det som kommer til å skje i fremtiden. Mm. Og så må vi huske at husk på at tiden vår her i virkeligheten ikke er uendelig, og en dag så kommer ting til å slutt, og momentum over. Ja, riktig. Mm. Så jeg tror også, ja, adventstiden, den ventetiden på frelseren, det er veldig viktig å få fram. Og samtidig som at man, som du sier, at man vet at ting ikke varer evig, så må man også da vite at da må man kanskje også leve livet sitt litt mer fullt ut, og leve livet sitt i kjærligheten som Gud viser oss ved å sende sin sønn, som da blir født i denne stallen i Jerusalem, i Betlehem. Hvorfor lurer meg selv? Jeg gikk ikke på skole, jeg var ikke så flink som jeg trodde. Men jeg tror det, hva handler advent om, er jo en gjenkomst. Tenk liksom, tror du nøkkelordet er gjenkomst? Ventetid, ja, ventetid på en gjenkomst, men også kanskje håpet, på en måte gjenkomst også av det håpet som blir tent da, med Kristus, med verdens lys da. Stjernen som skinner rundt om i natten er da, dette er liksom håpet som også nå har vi muligheten til å komme oss tilbake til Faderen. Ja. Ja, tenker jeg da. Man kan jo også si da at hele si, adventstida og julen liksom får oss til å reflektere over faktisk hva vi tror på, og hele troen på frelse, hva skal jeg kalle det? Frelseverket. Frelseverket. Så, ja. Ja, jeg liker jo den. Og det henger, svaret mitt nå, henger godt sammen med svaret mitt til det første spørsmålet, som var beskrive advent med en setning. Og da sa jeg vår lange vandring er over. Og det er vel det adventstida handler om. At vi vandrer, vi forbereder oss, vi har et mål, vi vet hva vi kommer til. Og den setningen er jo fra en veldig kjent julesang. Og den er jo veldig munter, ikke sant? Vil kanskje, som en vanlig setning, så vil den virke ganske tung og veldig sånn, åh, hvor lang vandring er over. Men den er ikke sant, den er fylt med fryd, fordi man er så glad for at man har vandret, kommet frem til målet. Og det er det adventstiden handler om. Forberedelser, vandring, om den er tung, om den er lett. Gjør den med fryd, fordi Herren kommer. Og det burde man fryde seg over å gjøre seg klar til å motta på best mulig måte. Vi, du deler en bønn med oss. Det kan jeg. Da kan jeg ta egentlig ganske enkel fribønn i Faderens, Sønns og Helligånds navn. Herre, jeg ber deg for denne adventstiden. Jeg ber deg om du vil signe alle som ser på deg her. Jeg ber deg om du vil signe deres advent og deres familier og deres liv. Jeg ber at du må fylle det med din tro, håp og kjærlighet, og at du hver dag inntil jul må hjelpe dem å ha en liten tid med refleksjon og bønn og til å kunne prise deg. Amen. Spørsmålet er, vil du dele en bønn med oss? Jeg lurer på kanskje en oppfordring. Det synes jeg har et spørsmål, tenker jeg. En tanke. Oppfordringen, spesielt kanskje til vår generasjon, til vår yngre, er jo jeg mener sånn, kanskje ikke alle ser advent, kanskje ikke vet, har den fulle forståelsen av advent, og så bare tar ting kanskje på repetisjon, for jeg føler vi lever også i en litt sånn tid, sånn, ting går på repetisjon, så kan man det bare, fordi det går på repetisjon, men man har ikke en full forståelse av det. Og for oss, for at troen også skal kunne utvikle seg, eller måtte stå sterkere og bygge, så må jo også den yngre generasjonen være med. Mm. Og det tror jeg den der tanken om at man må vite litt sånn, hva er advent i nettopp gjenkomsten,
nettopp ventetiden, nettopp håpet, og at man må bruke adventstiden, ikke som å tenke at det er, ja, eksamensperiode, uff, det er ferie, det er kake og alt det her, men en tid der vi tenker, oi, nå kommer Jesus til, Jesus kommer til oss, det er nettopp kanskje denne tiden, gjennom vår ventetid, at vi skal prøve å bli bedre, på en måte, at det er en tid til refleksjon også, at nå skjer det noe, det betyr kanskje ikke at det er sånn, man må forbedre seg. Man må forbedre seg og forbedre seg. Det er kanskje det samme ordet. Ja, riktig, riktig. Jo, snart. Stryk. Men ja, at man forbedrer seg og forbereder seg til det som skal komme. Og som du sier, at livet ikke er bare evig, så man må jo leve et liv, et fullkomment liv, preget av kjærlighet. Sånn helt blank, ja. Vær med hverandre i familie. Familie er viktig. Bruk denne tiden til å finne kanskje noen som vi lever i. Under den, i den perioden så er vi korona. Folk er hjemme, folk er litt sånn, det er, litt, det er en kjip situasjon. Men kanskje det er nå vi alle sammen burde ta en ekstra telefon og bare snakke med en gammel klassekamerat, en gammel person, bare prøv å, hva heter det, hvordan blir det da? Tenn opp lighten. Skru opp flammen igjen, som stjernen. Det lille håpet, gnisten på nytt igjen. Bruk adventstiden til å bli bedre. Og selvfølgelig, vær med familie. Pass på hverandre. Pass på hverandre. Husk en meter avstand. Samtidig holder dere langt innom hverandre, korona. Ja. Husk, en meter avstand, en meter avstand, en meter avstand, en meter avstand. Jeg vil gjerne dele Frans av Assisi-bønnen med dere. Og den visste jeg ikke var Frans av Assisi sin bønn. Jeg trodde det var liksom en catchy sang på leire bare. Det er gjør meg til redskap for din fred. Hvor hater og la meg så kjærlighet. Den sangen, sikkert mange, forhåpentligvis er det mange som kjenner den igjen. Og den hørte jeg første gang på leir med NUK, med NUK. Det er vel den første sangen hvor hver eneste ord har liksom, jeg følt fysisk at de liksom går igjennom meg og treffer meg og blir der. Og hvert eneste ord i den sangen har truffet meg. Og så lærte jeg da at dette er jo basert på Frans av Assisi sin bønn. Så den vil jeg gjerne dele med dere. Den er veldig, ja, den treffer meg veldig personlig. Og den gir meg litt sånn hensikt til hvorfor jeg er en del av fellesskapet vårt. Så gjør meg til redskap for din fred. La meg bringe kjærlighet der hatet råder. La meg bringe tilgivelse der urett er begått. La meg skape enighet der uenighet råder. La meg bringe tro der tvilen råder. La meg bringe sannhet der villfarelse råder. La meg bringe lys der mørket ruger. La meg bringe glede der sorg og tyngsel råder. Og dette er en god bønn for hvilken som helst dag i året. Men vi kan jo vinkle inn mot advent og jul og tenke på den måten at det Frans av Assisi ber om her, og det vi ber om hver gang vi sier denne bønnen, er jo at vi skal gjøre det Jesus gjorde da han ble menneske. Da han ble født i stallen. Han kom med kjærlighet og tilgivelse og evne til å forklare oss dette og hva det egentlig betyr, og enighet, og bringe evighet, bringe tro der tvilen råder, ikke sant? Han kom fysisk ned til oss, slik at ingen lenger skulle tvile. Bringe sannhet, bringe lys, og bringe glede. Fem kjappe? Hvor kjappe må det være? Ja, ikke så kjapt at du får pusteproblem, da. Ta! Ok! Ribbe eller pinnekjøtt? Ja, det var trekt. Det er vanskelig, for vi har ribbe 24. desember og pinnekjøtt 25. Hva er best? Så, jeg sier ribbe. Ribbe, greit.
Men pinnekjøtt. Pinnekjøtt. Ribbe. Ribbe. Grandiosa eller Big One? Big One. Big One. Ja, jeg er ikke så fan av Grandis egentlig. Big One. Nei, jeg håper å si Grandiosa, da lyver jeg. Big One. Cola eller Pepsi? Pepsi. Cola. Pepsi? Cola. Morgenmesse eller kveldsmesse? Nå. Morgenmesse eller kveldsmesse. Fordi der kan man slutte dagen sin med Gud. Og morgenmesse er fin, men man er ganske trøtt. Men kveldsmesse, man kan reflektere over dagen sin. Og så kan du huske at kvelden før skikket på kveldsmesse, og ja. Kveldsmesse. Kveldsmesse. Morgenmesse. Fiolett eller lilla? Lilla. Fire, fire. Lilla. Fiolett. Pastell, alltid. Lilla. Jeg bare ønsker alle dere en god advent. Og at alle dere får en fantastisk ventetid, at forberedelsene går bra. Dere får bedt litt, at dere får tenke på familie. Og at dere støtter adventraklonen. Vær så snill, vips 93083. Støtt folk i Mali, for det er det advent holder om. Støtt adventaksjonen. Da ønsker jeg dere alle en god adventstid og en god jul når den kommer. God advent! Ja, takk for at dere får.